Der ligger, ligger Mats godt plassert bak et tre. Det hadde vært mye bedre om dette hadde vært deg. For du er sånn at du kan stå her og slå. Ja. Det kan ikke jeg. Nei. Ta rundt tre, Mats. Nå får du rundt tre. Ja. Skal det være sånn? Det er godt det er garant. Ja. Rolig da.